første, andre, siste. For mange bare en av mange, for andre er det ingenting. Med og uten kullegraver, det er overalt nå, overalt. Til og med på stedet vi aldri ser, der ingen tror på mirakler mer, der de som bør få alltid ønsker seg og mer. Men hva hadde skjedd? Hadde noen brydd seg hvis det var meg som ikke hadde en å feire sammen med? Jeg ville ønske at jeg hadde trodd og håpet på at noen skulle ringt eller kommet og banket. Hvis det var meg, hvis det var meg, som var blitt glemt bort eller gjemt bort, fratatt all idé om hva jul er, bortsett fra lukten trær og har dårlig tid. I heldige er de som lurer på hva de skal få gi, som vet at noen venter på at de skal komme hjem igjen for å være sammen. Og hva hadde skjedd? Hadde noen brydd seg hvis det var meg som ikke hadde en å feire sammen med? Jeg ville ønske at jeg hadde trodd og håpet på at noen skulle ringt eller kommet og banket. Hvis det var meg.